Kjære alle sammen. Først og fremst vil jeg få gratulere all hjerteligst med nasjonaldagen. Feiringa i år, i 2020, blir helt annerledes enn den vi er vant til. Koronapandemien gjør at vi har store begrensninger på den tradisjonelle feiringa og på hvordan vi møtes og samles og feirer sosialt. I stedet for at vi samles rundt omkring i idrettshaller og i grendene våre og i forsamlingshus og feire i lag, så må vi feire og finne alternative måter å feire på i mindre samlinger. Dere skal likevel få de tradisjonelle talene og høytidsstemninger gjennom denne videooverføringen, og håper at dere setter pris på det. Vi har både talere og kulturelle innslag og hilsninger fra ungdommen. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet vær vidt over vannet med de tusen hjem. Elsker, elsker det å tenke på vår far og mor og den saga. De siste 8 ukene rundt koronaepidemien har gjort meg bevisst på at det er ekstra viktig å ta vare på dem rundt deg i vanskelige tider. Næresund kommune og Stortinget har gjort alt de kan for at vi skal få det så bra som vi har det nå, selv om det er en annerledes tid. Norge og veldig mange andre land står i en veldig vanskelig og komplisert situasjon nå, med tanke på korona. Da er det veldig viktig å tenke på alt som kommer til å bli bra etterpå, og alt vi er takknemlige for. Vi har vært hjemme en veldig lang tid nå, og har gledet meg for å starte opp med skole igjen. Jeg savner å være med vennene mine og være på banen og spille fotball. 17. mai er Norges festdag, der vi feirer grunnloven og vår selvstendighet. På denne dagen må vi også nevne Henrik Wergeland. Vi kan på mange måter takke han for at vi går i tog, synger sanger og vinker med det norske flagget i rødt, hvitt og blått. Wergeland hadde neppe sett for seg at vi en dag ikke fikk lov til å gå i barnetog. Han hadde heller ikke sett for seg, da han skrev sine dikt og tekster om Norges frihet, at covid-19, antivak, håndvask og feiring i isolasjon skulle prege Norges nasjonaldag. 17. mai-feiringen blir ikke som den har vært i årene før, og det er på grunn av at koronaviruset har nå rammet hele verden. Det er kjempeviktig at vi holder smittevernreglene, så de som ikke er i risikogruppa blir syke. 12. mars vil for alltid være en dag vi kommer til å huske. Plutselig ble Norge snudd på hodet, og vi som en gang hadde tenkt at det hadde vært en drøm å slippe skolen, sto i en situasjon der drømmen fikk litt andre konsekvenser enn det vi hadde sett for oss. Hjemmeskole ble den nye skolehverdagen, og undervisningen ble helt digital. I starten var det egentlig ganske digg å få litt fri fra den normale hverdagen med treninger, lekser og fullbokede helger. Vi opplevde å få tid til ting som vi ellers sjelden tar oss tid til. Vi har malet, lest bøker, sett serier, hengt med familien, kranglet med søsken, koset med katten, gått turer i fjellet, laget masse TikTok, stått på hender, FaceTimer 24/7, og for ikke å snakke om at Snapscoren har gått til værs. Men det å oppleve en ny form for frihet har og hatt sin bakside. På mange måter kan vi si at vi også har mestet vår frihet. Vi har stått i usikkerhet for at vi ikke har fått vite hvor lang tid denne situasjonen ville være. Dette har testet både tålmodigheten til store og små. Det har vært ensomt, det har vært kjedelig, det har vært skummelt og det har vært litt trist. Vi har savnet våre kjente og kjære. Vi har levd i isolasjon, og det har vært mye å ta inn over seg. Jeg må også si at jeg er takknemlig for det arbeidet som er lagt ned her. Alle lærerne og voksne som gjør alt de kan for at vi skal komme oss så fort som mulig tilbake til den vanlige hverdagen.
Så hva har vi lært av denne tida? Jo, vi har lært å vaske hendene, vi har lært å holde avstand, vi har lært å være fleksible og tålmodige, vi har lært å sette pris på friheten, vi har lært oss at bursdager, stevner, sommerferie og turer kan få et nytt innhold, vi har lært oss at mennesker takler store endringer på kort tid, og at hvis vi samarbeider og viser hensyn til hverandre, får vi til alt. Vi har sett at dugnadsånden lever, og at det er et viktig stikkord. Selv om vi lengter hjem etter friheten vår og livet som vi slik kjente, så håper vi og tror vi at det er en lærdom som vi kan ta med oss videre i livet, som gjør livet rikere. Jeg gleder meg til denne perioden her er over, så kan jeg besøke besteforeldrene mine og være med vennene mine. Jeg ser virkelig fram til å komme tilbake til en vanlig hverdag. Møte alle dem som jeg savner aller mest. Jeg ønsker alle en fin mai og en fin 17. mai, og håper at alt ordner seg så fort som mulig. Jeg gleder meg veldig masse til å starte med fotball igjen og møte alle vennene mine. Og ha en normal hverdag. Jeg er ekstra takknemlig for at jeg har familie og venner som jeg kan stole ekstra godt på. Og jeg gleder meg veldig til å komme tilbake til fotballbanen og til skolen. Dette er kanskje den mest spesielle 17. mai-feiringen vi kom til å oppleve, og noe som vi definitivt kom til å fortelle til våre barnebarn. Vi vil oppfordre alle til å feire dagen med sekkeløp i hagen, nasjonalsang på verandaen, fyr magen med is, gå i tog på stuegulvet, arrangere potetløp med familie og venner, og sette pris til alt dere har kjært. På vegne av årets 8. trinn ønsker vi å gratulere alle med dagen. Hei! Som tidligere år er det 8. klassen på Østafjordskolen som er årets 17. mai-komitee. Siden landet er rammet av koronavirus, medfører det rett 17. mai-arrangementet som egentlig skulle holdes i Garstad Grønnehus, dessverre avlyst. Heldigvis betyr ikke det at vi ikke skal feire grunnlovsdagen, men vi gjør det bare på en litt annen måte. 17. mai er landets bursdag, og alle fortjener å få markert sin bursdag, også Norge. På 17. mai 1814, altså for 206 år siden, fikk Norge sin egen grunnlov. Det var 112 menn samlet i Eidsvoll bygningen i Akershus kommune.
De satt faktisk fra 10. april til 20. mai for å bli ferdig med den 24 sider lange grunnloven. Den loven skal mye av æren for at vi bor i et sånt fantastisk land i dag. Demokratiet som vi har i Norge tar vare på rettighetene og behovene vi har. Og de gode verdiene som herre gir, er det viktig å føre videre til neste generasjon. Det er vi som er unge i dag som blir de neste til å styre Norge videre. Sånn at kommende generasjoner også kan få det like godt som vi har det. Lett oss i lag stå opp for fortsatt frihet i Norge. Frihet til å mene hva vi vil. Frihet til å si det vi vil. Frihet til å leve livet vårt som vi vil ha det. Ja, og faktisk frihet til å kunne bruke 3 timer på sosiale medier hver dag. Noen mener at vi som er unge bruker for mye tid på sosiale medier, og at vi blir late det og ikke lærer noe på sosial kontakt. Men vi som er unge skjønner hvorfor vi bruker mye tid på sosiale medier. I 1814 måtte mange gå til grunnlovssamlingen på Eidsvoll. Ja, ikke alt kom fram før det var ferdig en gang. I dag logger vi oss bare inn, enten det er for å treffe venner, lever inn skolearbeid eller delta i samtaler. Vi i Norge er i stadig utvikling, og det er veldig bra. Selv om mye nå rundt her i viruset kan virke rart og uvirkelig, vet vi at det er nå vi skal stå i lag og finne gode løsninger. Mange dyktige forskere arbeider for å lage en vaksine mot koronaviruset som nå har rammet verden. Vi er sikre på at de får det til. Så gleder vi oss til vi kan treffes og leve som før igjen. Imens må vi være dyktige til å redusere smitte og ta vare på hverandre. Unger og voksne har tradisjon å feire 17. mai med å ete masse is og pøls. Det skal vi også gjøre i år, bare uten at vi samles så mange på én plass. Vi håper alle sammen heiser flagget til topps og synger Ja, vi elsker. Vi i 8. klassen ønsker dere en riktig fin 17. mai-feiring. Gratulerer med dagen! Livet må rett hit. Kom igjen. Litt nærmere. Her ja! Da grønner hus dessverre avlyst. Da kommer det et innslag med kransenedleggelse på bautaen over Georg Sverdrup på Lauga. Det er Amund, ordfører Amund Hellesø, som står for den. I tillegg så blir det musikk av Rørvik Musikkforening og Jallarhorn Musikkforening. Kjære næresundere, kjære allihop. 25. april 1770 ble den norske statsmann Georg Sverdrup født her på Lauga, i det som da heta Nærøy Herred. Nærøy og Vekna var da, sånn som i dag, ett herred, én kommune. Georg Sverdrup var en meget fremstående og innflytelsesrik mann i forbindelse med etableringen av den norske grunnloven. En grunnlov som på den tida da den ble skrevet, var Europas mest demokratiske grunnlov, og som i dag er en av de eldste grunnlovene som fortsatt er i bruk. Det påstås faktisk at kong Haakon gikk med grunnloven på innerlomma i krigsårene 1940-45. Og det viser hvor viktig grunnloven var og har vært både for det norske monarkiet og ikke minst for det norske folk. Georg Sverdrup tok embetseksamen i filologi, og han ble professor i gresk ved København universitet i 1805. I 1813 så ble han professor ved Universitetet i Kristiania, senere Universitetet i Oslo. Georg Sverdrup var en av representantene i det grunnlovgivende forsamlinga. Og ikke minst så var han president for riksforsamlinga da grunnloven ble vedtatt på Eidsvoll 16. mai 1814. Grunnloven ble datert og underskrevet 17. mai 1814, og samme dag så ble Christian Fredrik valgt til Norges konge. Georg Sverdrup uttalte følgende i sine avsluttende ord etter valget. Reist er altså inden Norges enemerker, Norges gamle kongestol, som edelstener og sverrer beklette, og hvorfra de med visdom og kraft styrer det gamle Norge. At en visdom og kraft, der pryder det hine, vårt hedensåls store konger, og så måe besjele den første vi, Norges frie mend. Overensstemmende med hele folkets ønske, av takknemlighet, erkjentlighet, i dag have valgt,
er et ønske som sikkerligen enhver Norges ekte sønn mig nærer. Gud bevare gamle Norge. Og den siste setningen ble gjentatt av alle som var i riksforsamlingen. Vi kan vel alle prøve å sette oss inn i den betydningen, alvoret, stemningen på Eidsvoll den 17. mai 1814. Norge hadde fått sin egen grunnlov og sin egen konge, og presidenten i denne forsamlingen, ja, kjære næresundere, det var ingen ringere enn Georg Sverdrup, født her på Lauga i Næresund kommune. Det er derfor med en stor porsjon ydmykhet og med stor stolthet jeg som Næresund kommunes ordfører, på vegne av alle næresundere, i dag hedrer Georg Sverdrups minne med å legge ned en krans på denne flotte bautaen på hans fødested her på Lauga, 250 år etter hans fødsel. Gratulerer med grunnlovsdagen. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Furet hver bit over vannet med de tusen hjem. Elsker, elsker deg å tenke på vår far og mor, og den saga natt som senker drømmen på vår jord. Og den saga natt som senker, senker drømmen på vår jord. Thank you.
akkurat i tide til 17. mai ble ordførerkjedet til Næresund kommune ferdigstilt. Kjedet er laget av Truls Grønvold i TG Design, som en av dem som har mest erfaring med å lage ordførerkjedet her i landet. Han har laget rundt 25 av dem. Næresunds ordfører Amund Hellesø er godt fornøyd med kjedet som han nå kan henge rundt halsen. Ja, vet du, det synes jeg har vært veldig fint. Både selve kommunevåpnet, men ikke minst alle de små, fine figurerne med tilknytning til Næresund som er på selve kjea. Det synes jeg har vært veldig bra. Så det har gjort et godt håndverk, og ikke minst så synes jeg at komiteen som har jobbet med det har både vært kreativ, men ikke minst vært tydelig på hva vi vil ha. Så ja, jeg synes mye har vært veldig bra. Det nye kjedet har mange detaljer som symboliserer ulike deler av kommunen. Kommunevåpnet er utført i sølv bakgrunn med bølgene i farger. Rett over våpnet er tre av hulemaleriene for Fingarshula preget. Totalt har denne hula her 48 sånne hulemaleri. På ordførerens venstre side så er det nederste leddet preget ved handelsvekt. Den skal symbolisere viktigheten av handel i regionen. For tida med næremarknene via handelssteder som Risvære og senere Rørvik, som har vært viktige stoppesteder for handel langs kysten. I dag er også handelen en viktig næring både på Rørvik og Kolvereid. På motsatt side på nederste ledd er det en moderne oppdrettsbåt. Den er typen som i dag designes og bygges i kommunen. Den symboliserer både skipsbyggertradisjon og oppdrettsnæringen. Oppdrett og tradisjonelt fiskeri gjenspilles også i fisken som er plassert på feltet over båten. På motsatt side så den andre viktige primærnæringen i kommunen, landbruket, symbolisert med ku. De øverste symbolfeltene er via henholdsvis Sjøsara og Bryggerekka på Rørvik. Sjøsara ble født innerst i Næresund på Foldereid, men hadde mye av sitt virke i den ytre delen av kommunen, nærmere bestemt Sørgjæslingene. Bryggerekka er blant de mest fotograferte motivene i Næresund. De er i dag plassert på museumsområdet i Rørvik, men har opprinnelig stått flere ulike steder rundt om i hele Næresund. På baksida er Næresunds første logo preget, den som er laget til sammenslåingsarbeidet. Kjedet inneholder dessuten mellomledd som er basert på en armring som er funnet i Klungvika. Det samme mønstret ble brukt på Næresunds gamle ordførerkjede. Men i Næresunds ordførerkjede er mønstret brukt på en annen måte. Alt i alt så må jeg si at jeg synes det har vært et kjempefint smykke også. Neste taler ut er også noen som har fått kjent hvordan det er å leve en uvanlig tid i denne pandemien. Hjertelig velkommen til Rørhus-president Ingrid Marie Eidshaug, og deretter påtroppende Rørhus-president Kristin Storefjord. Kjære alle sammen, gratulerer så mye med dagen. Årets nasjonaldag er en av mange dager av arrangement som ikke har vært helt som vi hadde forventet oss i år. Vi skulle egentlig være en stor russegjeng opp på scenen her i lag og avslutte russetida. Fordi for oss russen så ble det veldig ikke ting som vi hadde ønsket oss. Så langt i livet vårt skulle året 2020 kanskje bli det beste året. Våren skulle bli spesiell med russetid, og vi skulle ta ordentlig avsked med kvartiner. Inkludering og samhold var det vi skulle huske etter mai i år. Hele trinnet skulle ha vært i lag. Sommeren her skulle også bli spesiell. Vi skulle ha vært siste sommer hjem, og vi skulle feire med røykdagene og koldedagene. Høstens planer må også kanskje bli satt på vent. Dårlige muligheter for å ta et reiseår og et rekordhøyt søkertall til høyere utdanning kan ha satt en stopper for planene til mange av oss. For to dager siden, altså 15. mai, skulle vi egentlig hatt eksamenstrekk, og nå stått opp en hektisk eksamensperiode. Men sånn ble det jo ikke. Vi har ikke vært på skolen på nesten to måneder. Alle undervisninger har foregått foran en PC-skjerm, og jeg tror mange av oss begynner å bli klare i høvet nå. Men det gjelder jo så klart ikke bare oss. Lærerne begynner også å få mange timer framom skjermen nå. Timene skal planlegges, oppgaver skal tilrettelegges, og engasjementet skal være sånn som det var når vi var på skolen. Jeg kan se for meg at dette også måtte ha vært en veldig tung periode for lærerne. Å sette fram en PC-skjerm og få mer eller mindre ingen respons på arbeidet de har lagt ned for oss elevene, det har vært tungt. Og muligheter for variert og kreativ undervisning har også vært kraftig redusert. Fordi om det er ligning i matte, debit eller kredit til økonomi, eller etter verk fra Ibsen som ikke forstår i et klasserom, så ser læreren det.
et spørrende blikk eller hånd i været, og læreren kommer for å hjelpe oss. Sånne ting er mye vanskeligere å fange opp digitalt. Så derfor ønsker jeg å takke spesielt våre lærere på INVS for den jobben dere først og fremst har gjort de siste 3 årene, og ikke minst de 2 siste månedene. Dere har vært veldig flinke. Og i tillegg vil jeg si til lærerne, tusen takk for all kunnskap, omsorg og alle de gode opplevelsene fra Ytre Namdal videregående skole, som vi kommer til å ta med oss videre i livet. Det er jo så klart veldig mange som skal takkes både under og etter denne koronakrisen. Så tusen takk til dere alle sammen. Ingen nevnt, ingen glemt. Men forhåpentligvis skal jo koronaviruset snart bli fortid, og vi setter kanskje igjen med en større takknemlighet for den fine hverdagen vi har i Norge. Her har vi fått fylt dagene og livene våre med mer eller mindre akkurat hva vi har løst til. Mange av oss tjener våre egne penger, og mulighetene vi har foran oss er med så mange. Ordet frihet har vært nevnt ved flere tilfeller etter de første retningslinjene kom fra myndighetene. Mange har kanskje følt at friheten deres har vært innskrenket, men vi må faktisk huske på hvilket land vi er så heldige å få leve i. I oktober så var vi på hvite bussertur, og det fikk vi faktisk se hva det vil si å bli fratatt friheten som et menneske. Vi har vært oppfordret til å være med på en dugnad som er ment for å hjelpe de svake i samfunnet, de som er gamle og de som er kronisk syke. Vi må huske på at det var den eldre generasjonen som var med å la grunnlaget for den velferdsstaten vi har i Norge i dag. De har lagt grunnlaget for at vi har en så solid økonomi i Norge, som viser at selv om vi har vært rammet av en så alvorlig pandemi, så har vi et styresett og demokrati som ivaretar oss som innbyggere på best mulig måte. For et flott land vi feirer i dag. Snart skal vi i Russen forlate trygge omgivelser og mer eller mindre starte et liv for oss selv. Oppveksten vi har hatt her i trygge Narresund kommune er noe vi kommer til å ta med oss videre i livet som god ballast. Vi har gode fritidstilbud, gode skoler og gode muligheter for tilleggs- og sommerjobber. Det er veldig frestende å komme tilbake hit igjen. Og i tillegg så vil det mest sannsynlig komme veldig mange spennende jobbmuligheter til oss også. Så tusen takk til foreldrene våre for at vi fikk vekse opp her. Jeg ønsker alle mine medre masse lykke til videre, og at dere gjør akkurat det dere har lyst til. Og så håper jeg selvfølgelig at vi alle sammen flytter hjem igjen. Fordi selv om Russia ikke har vært som vi ønsket oss, så tar vi med oss minner fra både tidens skolerevy og en kjempefin tur i Europa. Da ønsker jeg å få opp neste års russepresident, Kristin Storfjord. Ja, jeg vil ønske dere masse lykke til med russetida siste året på videregående. Så håper jeg dere får en mye mer normal russetid enn hva vi har gjort. Da håper alle sammen for en fin feiring videre, og tusen takk for meg. Gratulerer med dagen. Tusen takk for det, Ingrid, og tusen takk for kjempefine ord. Jeg vil først og fremst takke mine klassekamerater for tilliten de har gitt meg til å få denne oppgaven her. Og jeg vil takke dere som har vært gode forbilder i denne spesielle russetida. Og så vil jeg selvfølgelig gratulere alle med dagen. Tusen takk for kloke ord fra fremtiden vår. Tusen takk. Da er du rosa russ. Der ja. Sånn er du. Din tur. Mamma, det er mitt. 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 Mamma
Vi har ikke bare rødruss her, vi har også svartruss. I år så måtte vicepresidenten for svartrussen, Ulrik Sydsjør Hansen, troppe inn på kort varsel for president Vilde Kristiansen. Vi ønsker han lykke til. Kjære alle sammen, gratulerer med dagen. På denne dagen skulle vi vanligvis feire den tradisjonelle 17. mai-feiringen. Med et tog for både barn og voksne, men i år ble det dessverre ikke slik. Det ble ikke noe tog for unger, og vi som russ fikk heller ikke dele ut russekort til ungene og feire russetiden våre i teltet vårt. Det synes vi er veldig trist, og vi er nok heller ikke de eneste som føler det slik. Det viktigste vi kan gjøre nå er å gjøre det beste ut av situasjonen, og at vi alle blir med på dugnad mot koronaviruset. Årets russefeiring gikk ikke helt etter planen som vi trodde når vi gikk inn i planleggingen i høsten 2019. Vi gleder oss lenge til denne perioden, og vi så frem til å vise frem årets russekull. Lite visste vi at i november 2019 ble verden introdusert for et virus som ingen av oss hadde hørt om før, nemlig koronaviruset. Det utviklet seg fort fra å være en liten epidemi i Kina til å bli en verdensepidemi. Vi i russestyret hadde aldri sett for oss at viruset ville komme til Norge og ødelegge russetiden vår, men det gjorde vi, men det gjorde den til en viss grad. Viruset kom, og vi i styret gjorde alt for kun for å redde russetiden og bevare tradisjonen. Sammen med resten av folket klarte vi å sette sammen en litt annerledes russetid, men ble også en russetid som førte oss alle nærmere. Vi har også lært en del nytt, og det kommer vi til å ta med oss videre inn i fremtiden vår. Vi har dessverre støtet over noen uheldige hendelser som vi aller helst skulle vært uten. Men det gjorde at samholdet innad i russekullet ble sterkere. I årets russestyre la vi fokuset på å skape samhold og glede, og vi føler at det ble oppfylt, selv om det har vært noen vanskelige dager for alle sammen. Vi i styret ser at vi er både provosert og engasjert folk i samfunnet, og det har også dukket opp noen diskusjoner i media. Vi viser forståelse for det og deres syn, men håper også at dere kan vise forståelse tilbake til oss som i år ikke fikk den russetiden vi hadde håpet på. Vi måtte finne et alternativ enn telt, og ikke alle var like fornøyde med det. Noen var frustrert overfor løsningen vi fant, mens andre valgte å se det positive. Noen synes vi har vært flinke til å rydde opp etter våre festligheter, mens andre synes vi har vært sløv og lat. Det er opp til dere hva dere mener, men vi synes vi har vært flinke. Ønsker å legge til at det er mange som har gitt oss fine og hjertevarme kommentarer i media, og det takker vi for. Vi håper at alle kan huske at samfunnet er i stadig endring, og at russetiden som den var før ikke er den samme nå. Og vi må tilpasse oss etter at samfunnet endrer seg. Vi må huske at viruset ikke er over enda, vi må ta vare på hverandre og fortsatt følge restriksjoner som er gitt. Vi ønsker å oppfordre alle til å ta vare på kjente og nære, og håpe at alle kan ta ekstra godt vare på det som har blitt litt tyngre enn de andre. Vi i styret føler at vi har gjort det vi kan for å skape fornøyelig russetid for alle, og at vi også har fått hjelp fra folk rundt oss, og takk for det. Vi vil også takke alle som har vært tålmodige og vist forståelse til oss. Tusen takk til alle. Og til resten av våre medruss ønsker vi å si gratulerer så masse med vel overstått russetid.
tradisjon tro så har ordføreren i Næresund kommune holdt tale på institusjoner i kommunen. I år så er vi så heldige at vi alle sammen får høre denne talen. Velkommen, ordfører Amund Hellesø. Gratulerer med nasjonaldagen allihop. I år blir det en spesiell feiring til dagen. Koronaviruset og smitteverntiltakene i forbindelse med det gjør at vi må ta forhåndsregler som begrenser mulighetene til å feire sånn som vi bruker. I år må vi vise solidaritet og omsorg for alle dem som er i risikogruppene og ikke tåler å bli smittet av viruset. I år blir det ikke noen store opptog og masse jublende unger. I år blir det ikke masse leker på skoleplassen, eller kaffe og kaka i samfunnshus eller idrettssaler. I år må vi vise takknemlighet og glede på andre måter. Derfor måtte vi i år legge ut denne helsingen på video, i stedet for at jeg kunne komme innom og helse til dere på institusjonene. Forhåpentligvis blir situasjonen normalisert til neste år. 17. mai er vårt tydeligste symbol på frihet, og viser hvor fint det er å bo i en av de fredeligste delene til verden. Vi skal være stolt av, og ikke minst takknemlig, for den historien som ligger bak at vi feirer 17. mai. Sånn som vi feirer 17. mai. Vi må alle ta for gitt det som gjør at vi i dag stort sett kan lene oss tilbake, være fornøyd og oppleve at hverdagen for de fleste av oss jamt over er ganske god. Tidligere denne vekka så fikk jeg æren av å legge ned krans på bautaen over Georg Sverdrup på Lauga. Georg Sverdrup var professor i klassiske fag og politiker i tida rundt 1814. Han var den første til å undertegne Norges grunnlov, selve grunnlaget for at vi feirer 17. mai. Georg Sverdrup var en pioner i norsk politikk, som vi med stolthet kan si at ble født på Lauga i Næresund og i Namdalen. Bautaen som står oppført på Lauga ble i sin tid gitt av folket i Namdalen. Jeg har i dag også hatt gleden av å legge ned krans på den ukjente soldats grav, på Vestre Gravlund i Rørvik. Denne markeringen gjøres hver 17. mai til minne om dem som på forskjellige måter har vært med og gjort en stor innsats for at vi jevnt over har det så bra som vi har det her i Norge. Dem som hedres er dem som har kjempet, som har skapt, som har bidratt på sine måter og på sin tid til det vi i dag tar som en selvfølge. Det er viktig å tenke over at det er ikke en selvfølge at vi har det som vi har det. Noen har gått foran, tatt opp kampen for de pliktene og de rettighetene vi har i dag. Før i tida gledde kanskje ungene seg spesielt til pøls og is. Da var 17. mai en av de få dagene de fikk en sånn servering. I tillegg var det stor stas å få gå i tog. I år blir det kanskje pøls og is, men for første gang siden 2. verdenskrig blir det ikke mulighet til å gå i barnetog. Henrik Wergeland regnes som barnetogets grunnlegger. Han var opptatt av at menneskeheten skulle ha frihet. Det var hans store mål. Om du var kristen, jøde eller muslim, så var det friheten, respekten og toleransen som var viktig. Dette var viktig for 200 år siden, og det er vel så viktig i dag. Det er så lett å ta det selvfølgelige som en selvfølge. Frihet er for oss en selvfølge. De fleste av oss som er født og oppvokst her i landet de siste 75 årene, vet ikke om noe annet. Vi er født i frihet, vi er født i et land som bare mer og mer er preget av velstand og av vellykkethet. Nå er det jo ikke vår skyld at vi har oljen og fisken langs kysten. Men vi skal huske å takke dem som med sin kløkt og kunnskap har brukt det her til å prege landet vårt og hverdagen vårt på en sånn måte som gjør at vi i dag er det landet vi er. Og så er det oss da. Vi 9650 næresundere som i dag har vårt opprinnelige opphav fra mange ulike land. Mange forskjellige kulturer, bakgrunner og historier som preger oss. Mange her i vårt kommune kjenner godt det, hva det motsatte av fred er. Hva som er det motsatte av frihet, som har måttet flykte fra sine heimland til oss for å få leve sine liv i frihet. Lett oss og bidra til å gi dem den samme følelsen og gleden av friheten som vi har. Men friheten har også en pris. Den heter respekt. Den heter toleranse. Den heter nestekjærlighet. Den heter gi av deg selv. Det er da vi blir ett. Ikke bare et politisk fritt land, men også et godt land, et trygt land preget av omsorg for hverandre.
Og det en pris vi alle har råd til å betale. For det en pris vi betaler med vår åpenhet og vår ærlighet. Med omsorg, omtanke og alminnelig respekt for hverandre. Vi som er voksen må være flinke til å bidra til at respekten, toleransen, nestekjærligheten, tryggheten og omsorgen for hverandre og i fremtiden skal være noe vi er stolt av. Jeg synes måten vi i Næresund så langt har taklet koronakrisen på, vitner om et folk som nettopp har det. Omsorg, omtanke, nestekjærlighet og respekt for hverandre. Gratulerer med dagen alle ihop. Ha en fortsatt god 17. mai-feiring videre, selv om den i år blir litt annerledes. Takk for meg. Tusen takk for en flott tale. Bare hyggelig. Vi er også heldige å få med et kulturelt innslag. Det er en familie her i Næresund som er veldig musikalsk, og som har gledet mange Næresund-væringer med sin musikk. Nå skal jeg få lov til å si velkommen til familien Flasnes, der vi møter pappa Brynjulf på saksofon, sønnen Markus på piano og datter Signe med sang. Vær så god. Thank you.
Årets hovedtaler på 17. mai i Næresund kommune Pål Sæther Einen. Vi veldig stolt over at vi har fått en fylkespolitiker til å komme hit og tale for oss i dag. Vær så god, Pål Sæther Einen. Kjære alle sammen. Gratulerer så mye med dagen. Ja, vi elsker dette landet, starter nasjonalsangen vår med. Det er ikke noe jeg eller dere, eller jeg eller dere som jeg ville ha sagt, men det er ikke vi. Egentlig så er den ganske fortellende med noe av de grunnleggende verdiene som vi har tuftet det norske samfunnet på. Ja, vi kan med rette si at dagen har et solid fotfeste og en lang tradisjon i den norske kulturen. Det er den dagen i året vi alle kan samle oss om. Det er kanskje den dagen i året som samler oss aller mest. Den er åpen og den er tilgjengelig for alle, uansett alder, uansett bakgrunn. Og det er hele Norges dag, det er vår alles dag. I det praktiske så er det en dag der vi klær oss ekstra fint. Vi går i tog, vi spiser is, vi møter venner, og vi tenker kanskje litt igjennom noen av de verdiene og det vi feirer dagen for. Men 17. mai er altså en dag der vi feirer Grunnloven og Norges selvstendighet. 17. mai minner oss om hvor heldige vi er som lever i frihet og demokrati. Så fantastisk heldige vi er som vokser opp og lever i et samfunn som tufter på sånne verdier. Friheten vår tar vi ofte for gitt. I dag kan vi stoppe opp og glede oss over den. I den tida vi har vært gjennom de siste to månedene har vi kanskje fått litt ekstra tid til å tenke gjennom dette her. Fra 1814 og fram til nå i 2020 har vi stått gjennom mange kriser. Nå har vi en pandemi, en krise som setter begrensninger for hvordan vi markerer 17. mai her på Rørvik. Noen har fått merke dette her kanskje mer enn andre. Selv så har jeg hatt hjemmekontor. Det er absolutt ikke det største offeret. Nei, jeg tenker på dem som kanskje ikke har fått møtt sine nærmeste så mye som de ønsker. For eksempel dem som bor på institusjoner, dem som har kroniske sykdommer, som gjør at den har måttet være ekstra forsiktig. Jeg tenker på dem som driver egen virksomhet, og som har opplevd utfordringer med drift, og ikke minst usikkerhet for fremtiden. Og så tenker jeg spesielt på dem som ikke har det så lett, og dem som ikke blir så lett sett. På unger og ungdom som kanskje trenger litt ekstra. Her har nok tida fra midten av mars vært ekstra krevende. Når jeg ble spurt om å holde denne talen, spurte om det var noe spesielt som det var ønsket jeg skulle si noe om. Da fikk jeg et stikkord, og det var vi-følelse. Lite annet vel 17. mai i komiteen og jeg om hvor viktig vi-følelsen skulle bli under årets 17. mai. Jeg håper alle kjent på den følelsen, ikke minst russen, som fikk en annerledes russetid enn den kanskje så for seg. Det andre stikkordet jeg fikk, det var bærekraft. Et utrolig viktig begrep som har vært mye opp i media den senere tida. FNs bærekraftsmål er verdens felles arbeidsplan for å utrydde fattigdom, for å bekjempe ulikhet og stoppe klimaendringene innen 2030. Det er 17 mål, eller egentlig så er det 16, for det 17. målet ser jeg at vi må samarbeide for å nå målene. Noen mål er enkle å nå for oss som bor i Norge. Rent vann, det har vi i springen. Ren energi, det har vi. Likestilling mellom kjønnene er vi også ganske gode på. Men et mål som vi skulle tro at var ganske enkelt å nå for oss, nummer tre, som er god helse for alle, har vært veldig utfordret også under den krisen vi har hatt nå de senere månedene. Noen har tatt opp at symbolet for bærekraftsmålene ikke bør væres på kragen til politikere eller andre. Det er jeg nødt til å si meg uenig. Det er på den måten at vi viser at vi bryr oss om alle innbyggerne i verden. Ikke bare oss selv, og det bør være uproblematisk. Jeg tenker også at dette er verdier som passer godt med dem vi markerer nå den 17. mai. Bærekraftig utvikling handler om å ta vare på behovene til mennesker som lever i dag, uten å ødelegge fremtidige generasjoners muligheter til å få dekket sine. Finnes det da noen gode bilder på de norske verdiene som gjør oss spesielle? Det finnes selvsagt veldig mange. Jeg tok med meg et som både er et bilde og et bilde. Og et bilde jeg har tenkt en del på. Det er det bildet her.
Det sikkert mange som kjenner igjen det her bildet, og sikkert noen som har tenkt over det, hva det, og hva står det for. Bildet viser en norsk milorg fenrik som heter Terje Rolle, som dere ser iført nikkers og Selbu strømpa, i det han tar over Akershus festring fra en tysk major den 11. mai i 1945. Det ikke noe pompøst og storslått. Det et bilde av en vanlig nordmann som tar over kommandoen fra en offiser i okkupasjonsmakta. Han står i full uniform, men jeg synes bildet sier veldig mye om det norske folkeslaget. Det bildet her, det hang hjem på veggen til farmor og farfar. Det var mest av farmor jeg har gleden av å bli kjent med. Jeg har ofte tenkt på hvorfor hadde farmor dette bildet her på veggen. Hjemme til farmor så var det mest broderier, det var familiebilder som preget veggene. Men hun hadde altså et bilde som skilte seg ut. Hvorfor hadde hun dette her? Kanskje var det en påminning for farmora mi om hvordan det var å være under okkupasjon. Kanskje var det en påminning om hvordan det var når Norge ikke var et fritt land. Kanskje var det en påminning om krigsårene. De årene da faren min var en liten gutt, og de strevde med å få endene til å gå ihop. Farmor som hjemmeværende og delvis som kokke i skogstua, og min farfar som skogsarbeider. Det var de årene Norge ikke var et fritt land. Dette her er min andre 17. mai-tale. Første gangen jeg holdt tale, det var første året på ungdomsskolen, altså en tradisjon lik det her vi har på Rørvik. Da skulle jeg holde tale på det lokale samfunnshuset. Jeg husker godt vi brukte norsktimene før 17. mai til å skrive talen. Det var et felles prosjekt for hele klassen. Jeg husker ikke så mye fra innholdet, men jeg vet vi hadde veldig mye Bjørnson og Wergeland. Husker også på hvor nervøs jeg var for å snakke framfor en stor forsamling. Det å bli spurt om å holde dette årets tale for meg var ærefullt. Det fikk meg også til å tenke på hva 17. mai faktisk betyr for meg. Jeg tenker tilbake på min barndoms feiring. Da vi handlet en 17. mai-kleie i god tid, der far min sørget for at jeg fikk noe opp i håret, så jeg skulle se rimelig fin ut til vi skulle i 17. mai-tog. Men jeg tenker også på den tiden når jeg var småbarnsfar, gikk under fanen til Heimtun barnehage, videre når ungene gikk under ulike klassefaner fra 1. til 10. klasse, og etter hvert når ungene ble større og ble russ. Alt dette er minner som viser markeringen rundt 17. mai, og de rammene som denne dagen vanligvis har fått. Nå er rammene noe annerledes her i dag, men verdiene våre er her fortsatt. Jeg vil takke til alle som bidrar til denne festen på Rørvik. Enkeltpersoner, 8. klassen med deres foreldre, organisasjoner, korps og alle andre. Jeg tenker på hva denne dagen faktisk betyr. Tenker på hvor mye fellesskap det er denne dagen for oss alle som er så heldige å bo her på Rørvik, i Næresund, i Namdal, i Trøndelag og i Norge. Da går denne talen mot en ende. Jeg startet med å si noe om nasjonalsangen vår, og jeg tenkte med å avslutte med et sitat fra Kong Harald. Han sier følgende. Når vi synger «Ja, vi elsker dette landet», skal vi huske på at vi også synger om hverandre, for det er vi som utgjør landet. Gratulerer med dagen, alle sammen. Thank you.